Tusen takk for at dere inviterer bønder til byen. Så direktør har jeg da vært mange ganger, så den titlen har jeg fjernet. Så jeg heter nå ansvarlig tilrettelegger for Ringerike sykehus, og det er utgangspunktet for det jeg skal snakke om. Og så er det With the Love from Hønefoss. Så er det dette her da. Det var flott forresten å få lov å komme ut. 750 stykker, så mange tror ikke jeg har snakket for før. Men hvordan virker dette her da? Og det er den, ja. Det er ikke bare å invitere folk fra landet. Ok, da skal jeg si litt om det og min lederstil, og det er do it my way. Det er ikke dermed sagt at det funker overalt, men jeg skal si hva som jeg tror på. Men det er noe som er felles for alt, og det er det mulig å lede et sykehus. Og jeg har utfordret Jan Grunt og jeg, vi skal sette oss sammen og skrive litt om dette her, fordi det er ganske interessant. Han sa det var som å være fyrbøter i helvete i en kommentar, og jeg vet ikke om han har vært i helvete, siden han har kunnskap om det, men det tror jeg ikke. Og jeg sier det er som å være engel i himmelen, og jeg har heller ikke vært der, sånn at, men jeg har vært ganske nær. Så jeg har vært syk. Så når det er sagt, så tenker jeg at organisasjoner som sykehus, men det er overførbart til mange ting, og det er at slike organisasjoner er store. Det er det som er et særlig kjennetegn for disse organisasjonene. De er veldig store, og er det mulig å lede de fra toppen av en pyramide? Det er jeg veldig usikker på. Fordi at, hvis jeg skjønte denne bedre, så var det meningen å peke med, går han å peke med noen greier? Det går ikke an. Men nederst i bunnen av den pyramiden der, hvis man ser for seg at dette er sykehusorganisasjonen, så kan man tenke seg at man sitter opp på toppen av den pyramiden, og så kommer egentlig pasienten inn der, og så er egentlig de som kan gjøre noe med pasienten der nede. Det er min tese. Og hvis du ikke har kontakt med dem, eller hvis du driver i denne bransjen og ikke skjønner hva som er the moment of truth, det snakket Janne Karlsson om. Han snakket om the moment of truth. Det var altså når passasjerene kom inn i flyet. Det er det det dreier seg om. Og det dette dreier seg om, det dreier seg ene og alene om et møte mellom behandler og pasient. Og du kan ikke bare si det. Du må mene det. Du må mene det hvis du skal lykkes med dette her. Og da hvis du sitter oppi der, og du bare i et allmøte 4 ganger i året har truffet de som skal produsere det som egentlig dette dreier seg om, nemlig pasientmøte, så vil du ikke lykkes. Derfor så er min tese at organisasjonen må snus. Sånn. Og det er jo ingen revolusjon i ledelsesteorier jeg snakker om her. Jeg snakker om noe relativt grunnleggende. Nemlig at organisasjonen skal se sånn ut. Og det er det jeg da prøver, å overføre all makt ut der. Så jeg sier at de som treffer pasientene, det er direktørene. Min oppgave, det er å tilrettelegge virksomheten, og uten å fornærme noen som jobber i administrasjonen, så må alle som jobber i en administrasjon, de må skjønne at de er med på et tilretteleggelag. Det er vår berettigelse i sykehuset, for det er ikke bevilget 5 flate øre mer fra Stortinget enn det som skal gå til pasientbehandling. Så hvis du reiser på hotell, det gjør aldri jeg. Sjekk. Aldri. I morgen skal jeg ha strategisamling. Da er leid bondeforeningens lokale oppi der til 750 kroner å ha med påsmørt mat. Fordi det er de samme pengene som jeg bruker der som skal brukes til pasientbehandling. Derfor så kaster jeg ikke bort noen penger. Dessuten blir jeg sjøsjuk på sånne båter når kilfarger er veldig populære, skjønt.
Dette min organisasjon. Jeg til daglig nederst nedi her. Og takk for det. Fordi jeg får lov, det jo helt fantastisk, Vidar Roma Steine, han sa til meg da han levde. Tenk så heldige vi Per, som får lov å drive på med dette her. Det sa han hver gang han snakket med meg. Og det jo en sannhet, vi jo superheldige. Vi driver på med noe som alle vil ha. Og jeg helt sikker på, nå sitter jo politikere her også, altså jeg helt sikker på at det eneste stedet vi kan øke skattetrykket, det hvis man fikk en garanti for mer helse. Der det vilje til å bruke pengene, men du må bruke dem riktig. Og min administrasjon, de har i oppdrag, punkt 1, finn alle skjemaer som vi ikke trenger, få de vekk. Min administrasjon har i oppdrag å tilrettelegge slik at møte mellom pasient og behandler kan bli optimalt. Dette the moment of truth i et sykehus. Og hvis du skal lykkes med det, så må du interessere deg for de ansatte, og du må være til stede. Det min påstand. Du må forstå hva de står oppi, hvilke utfordringer de har. Du må finne løsningene sammen med dem, og gjennom det forankre det som skal faktisk skje. Det for meg sannhetens øyeblikk i sykehuset. Dette ble veldig tydelig for meg da jeg ble syk. Jeg kom ikke til sykehuset for å se direktøren. Han interesserte meg midt i et eller annet sted. Det som interesserte meg, det var møte mellom meg og behandleren. Jeg så frem til hver dag, eller som en liten gutt, fortvilet, og så frem til at enten sykepleieren kom og sa noe til meg, eller at doktoren kom, og jeg glemmer det aldri, han tok meg i tåa, og så sa han, du skal bli helt frisk igjen, Per. Det var my big day. Og da skjønte jeg at hvis ikke vi legger opp sykehusene, ikke utifra at vi sitter langt unna og lager firkanter som vi håper noen passer inn i, fordi vi har lært det på en eller annen handelshøyskole, eller vi har lært det på en annen business-skole, eller vi har lært det på et kurs. Det ordentlig med sånne figurer, hvis de ikke ødelegger organisasjonen. Det som vi, men likevel så sier ikke jeg da at ikke vi skal følge rammene. Fordi det en forutsetning. Men jeg driver ikke spareledelse, så jeg kommuniserer ikke hver dag ut i organisasjonen. For det forundret meg når jeg var pasient, så ble jeg vitne til en diskusjon som foregikk hele tiden om sykehusets framtid, om sykehusets økonomi, om alt dette. Det sier jeg at det skal vi holde orden på, og det må vi respektere, og innenfor der må vi drive vår virksomhet. Det mulig? Ja. En sykepleier sa til meg en dag som møtte meg i glassgangen på Ringerike sykehus og sa, du Per, alt i orden her, eller? Så sa jeg, det min business. Det jeg som betalt for å plages med det. Du skal ta deg av pasientene. Og det hele greia. Og jeg lærte en gang jeg var med i en paneldebatt om ledelse som vi hadde dreid seg om noe annet enn sykehus. Og da var det en som ledde et hotell som sa til meg at jeg interesserer meg ikke for gjestene, jeg interesserer meg kun for de ansatte. Ganske smart sagt når jeg fikk tenkt på han. Fordi hvis jeg interesserer meg for de ansatte, og de føler at de har det bra på jobben, så det de som møter pasienten. Så det en helt nødvendighet for å få dette til, og vi må planlegge sammen med dem hvis jeg skal lykkes. Jeg får ikke til noen endring hvis jeg ikke gjør det. Og sykehusene kommer til å stå ovenfor store endringer i tiden fremover. Hele helsetjenesten gjør det. Jeg skal si noe om hvem som den viktigste agenten til å endre det. Men det som plager organisasjonene litt, det at vi vil gjerne ha endring, men vi vil ikke ha forandring. Og det stemmer ikke. Så der må vi tenke litt fremover. Dette heltene i sykehuset.
Dette er heltene. Det er disse som møter de som faktisk en har behov for i den ulike situasjonen. Vi må sørge for høy grad av faglighet. Vi må sørge for at vi rekrutterer de rette. Vi må sørge for at yrkesgruppene jobber sammen. Men jeg må også sørge for at dette er en av heltene. Og det jeg sier, det er at du er ikke rørlegger. Du er sykehusrørlegger. Det er mye finere. Og det jeg sier, at i mitt sykehus skal alle ha et restaurantgen. Du, når du ser at det ligger et papir på gulvet, så bør du ikke liksom lete etter en telefon for å få ringt etter Reinhold. Det, bare ta det med. Ikke sant? Er du rørlegger, og du ser en i resepsjonen som trenger hjelp, så går du bort og henter en rullestol og spør om du kan hjelpe den. De jobber på sykehus. Vi er helheten. Sammen så er vi dynamitt, men er vi spredd i alle fronter, så får vi det ikke til. Så vi må jobbe sammen for å lykkes. Det tror jeg er fullt oppnåelig, for de er stolte av å være på det laget, og de er helt nødvendige. De er helt nødvendige. Renholderne er helt nødvendige. Disse folk er helt nødvendige. Men det primære for hele sykehusdriften er at vi får til å se hverandre, sånn at vi står sammen om de oppgavene vi skal gjøre. Det er min greie. Dette er vi jo veldig godt forberedt på. Jeg har fortalt det i andre foredrag, men jeg kan fortelle det igjen. Jeg har en gammel far, siden jeg begynner å bli gammel selv, og det er jo godt at han er eldre enn meg, for å si det sånn. Så det er et godt utgangspunkt. Dette er helsevesenet veldig godt vant til. Og faren min er mange 80 år. Han er forresten best på telefon nå, det må jeg innrømme. Vi har mye diskusjoner hvis vi møtes direkte, men på telefon går det helt utmerket. Men han er av den gamle skolen. Dette er helsevesenet godt forberedt på. Han ringer til meg og sier han har fått time hos fastlegen. Den timen er om en måned, han synes det er strålende. Og så lenge han hadde førerkort, så skulle bilen vaskes. Vi måtte ordne med at han fikk klippet håret, og alt var tilrettelagt og skulle til doktoren. Yes, det er vi veldig godt forberedt på. Disse er vi nok litt mer utfordrende for oss. Ikke sant? Jeg, hva er jeg? Ja, jeg er snart 60 år, ja også. Og på en måte, jeg synes det er fint hvis det jeg får i løpet av uke, i hvert fall. Men disse, ifølge kona mi, som har litt greie på psykologi, så er det umiddelbar behovstilfredsstillelse som er gjeldende. Og da skal det gå ganske fort. Og jeg er 58 år, men har vært far i 93. Det er mye. For jeg har vært brukt i to avler, sånn at jeg har... Så jeg har jo da en datter som er advokat, som er sånn 8-39 år, tror jeg det er. Og så har jeg en datter som har gått inn i helsevesenet, som er rundt 30, det blir 68, ikke sant? Og så har jeg en nå da som fyller 17, og så har jeg en guttunge da på 15. Det skal jeg si da, at det er... Du får oppleve litt da, for å si det sånn. Ikke sant? Fra meg som lurer på hvor alfakrøllen er hen. Til en generasjon som har helt andre krav. Men dette er den største endringsagenten som vi må ta med oss når vi skal planlegge fremover. Ok? Det kommer til å kreve sitt. Ikke sant? Og dette må vi få til. Faren min er dønn lojal, ikke sant? Jeg har vært gift i, vet ikke, 70 år kanskje. Nei, det er så ille åpeker her, men det er ganske mange år han har vært gift. Og det har nok ikke bare vært glansdager, tror jeg ikke. Men yngre generasjoner, når det blir litt motgang, så lurer de på om de skal finne på noe annet. Disse pasientene har regjeringene og Kari Sønderland og de andre her utrustet med kanskje Europas sterkeste pasientrettigheter. Og de vet hvordan de skal manøvrere.
De kommer ikke til å være dønn lojale. Vi må regne med, det bra. Helsedirektoratet har satt lyset på kvalitetsindikatoren her i landet. Folk kommer til å se på disse og sammenligne oss. Det må vi bare forstå. Vi vil bli sammenlignet. Og han begynner å se på klokka, skjønner jeg, så det skulle sikkert jeg ha gjort det, men det pleier jeg aldri å gjøre, så får vi bare si fra. Nå ikke vil jeg skal snakke mer. Så det sånn at de kommer ikke til å være lojale. Vi kommer til å oppleve store endringer. Pasienten kommer til å velge. Den kommer til å få mer å velge i. Og vi må gjøre oss fortjent til å levere til pasientene. Vi må lage totale pasientforløp som henger sammen inn i fremtiden, hvis vi skal lykkes med dette. Og så må vi huske på, i sykehus er også bjellesauen er også en sau, sånn at den ikke bommer på det. For det nok en del som følger rett etter. Og det tror jeg også at hvis vi skal lykkes med dette, så må vi huske på, jeg ikke redd for uenighet. Hvis vi tror altså den norske syke etter konsensus har nok noen ganger ført oss ut i en ulykke. Det om å gjøre at vi lytter, og da må vi lytte til de som nærmest den tjenesten vi skal drive med, og innrette virksomheten vår ut ifra det. Og hvis du skal lykkes med dette, så må du... tillit like viktig som kontroll. Vi elsker kontroll. Og kontroll management. Tillit ledelse. En kombinasjon der bra. Sånn som jeg driver fanatisk kontroll uten at noen skjønner det. Og så jeg kreativt paranoid. Og det en veldig godt utgangspunkt for dette. Du må finne på nytt, men du skal ikke være i tvil om at du blir forfulgt. Så... vi her. Jeg pleier, jeg har lært igjen av kona min. Det flott det der med å ha kona, så for eller hvilken forbindelse det har, som ingen rolle, bare den noenlunde solid. Men det som poenget, det å gjenta det flere ganger. Min organisasjon, jeg holder på denne. Jeg kommer til å overføre mer og mer makt ut i ytterste nivå. Jeg stoler på dem. De leverer. Jeg pliktoppfyllende. Det fantastisk å få lov å jobbe i sykehus. Det så mye flinke folk, og det så meningsfylte oppgaver, og det gjelder hele helsetjenesten. Og det sikkert mange fra kommunehelsetjenesten, og de beundrer jeg særlig. Så det det Shakespeare. Love all, trust a few, do wrong to none. Jeg satser på love all, trust all, do wrong to none. Det tror jeg på. Det tror jeg god ledelse. Du må være glad i de folka du har der. Men ikke være redd for uenighet. Men hate konflikter. Konflikter ikke noe å stå etter. Men uenighet ikke noe farlig. Og så tror jeg på at do wrong to none, for du vet aldri hvor de dukker opp igjen. Det ikke så dumt å tenke på. Så, jeg vet ikke hvor lang tid jeg har, men det var alt jeg hadde å si, da tror jeg holdt meg sånn noenlunde etter.